Ja, Johan, for 20 år siden så så du vel ikke for deg at du skulle bare stå helt pent ved siden av og se på at slåtten gikk? Nei, det ikke sånn vi pleier å ha det, men nå synes jeg det veldig behagelig. Og jeg har så mye gode folk med, så går det veldig greit. Og mye gode ungdom med seg med å kjøre, og veldig greit å bare ha oversikten, absolutt. Fortell litt om gården og gårdsskiftet deres. Hovedproduksjonen er melk. Vi melker i år hvert vel 550 tonn. Har melkerobot. Blomstrykk, selvsagt. Ja, alt det. Så har vi en del kjøttproduksjon på Angus Vagy-kryssninger. Primært Vagyen som er satsingsrasen. Så det er ca. 330-340 skuffer totalt. Så bruker vi, det er ca. 750 mål med dyrke. Av det så har vi 250 med kotten, og resten bruker vi til gras til kyn, eller de dyrene da. Så med 500 mål så har vi fôr nok til de 340 skuffene. Det gjør vi med at vi hele veien snur kjelve. Aldri mer enn 2 år gammel kjelve, det er strategien. Men det har ikke alltid vært den strategien. Fortell om utviklingen og hva resultatene av den strategien, nye strategien har vært. Ja, før så hadde vi jo et mye større areal som vi la i hvert år, men det har vært mindre mengder av det. Nå med 1 og 2 år i gang, så blir det enormt mye større avlinger. Vi begynte vel med dette i, var det 13 eller 14, da falt det ut omtrent alt reigras hos oss. Og da sådde vi kveite med gjenlegg på hele gården. Alt som hadde mest 500 mål vi hadde oppe da. Og så tok vi en del av det som grønnfôr, det ble ikke bra, men det som vi da tok som heilsæd, det ble kjempegodt fôr, så har vi drevet i mange år med heilsæd, men politikken nå gjør jo at heilsæd, det går ikke lenger, at det er så stor gevinst på å levere kottene på møller og kjøpe det igjen, at vi må bare være med på den karusellen. Så derfor så har vi nå gitt over til at vi skal bare trøsje og selge kotten. Og hva i gjengen deres, hva er det dere dyrker da? Hvordan dere etablerer med gjenlegg, som du sier, så hva er det for noen kornart dere legger? Ja, tidligere brukte vi kveite, vår kveite, i lag med reigras til gjenlegg, eller kveiten ble dekkvekst, er det sånn, ja. Og så vi brukte lenge bare ren reigrasblanding uten kløver, men nå gir over til mer kløver. Nå kutter vi ut kveiten i år og prøver med bygg igjen. Den skal ha mindre nitrogen, det liker kløveren, så da rekner vi med at vi skal klare med en lågere gjødsling og produsere det samme med dette. Det som jeg i tidligere når vi brukte heilsæd, så brukte vi jo også, da fikk vi halmen med. Mens nå, når vi trøsjer, så snitter vi halmen og legger den også i siloen. I lag med den resten av gjenlegget da, som står. Sånn at du får et volym der med fiber som går i kuen og av. Men vedkommende som skal kjøre i plansiloen her, skal tunga rett i munnen for å velge det som er... Ja, når du tagger ut. Ja, for det gjør vi også. Vi har 2 celler, og vi legger første slott, lukker igjen med plast, legger på 1000 dekksider, av igjen med dekksiden det andre slotten og åpner opp. Ikke nye plastik, det er den samme plasten vi bruker. Så det går jo vanvittig lite plast på den. Så legger vi første og andre slott som regel, da er det fullt i den ene cellen. Så begynner vi i den andre cellen, da legger vi 3. slott i korten, og så blir det et lag med halm, og så legger vi 4. slotten på toppen. Så det er av og på, mye bæring av det, sier jeg. Men det er tross alt arbeid med det.
kommer til avlingsnivå da, hva det dere sikter dere inn mot I forhold til både grasdyrking og grovfordyrking da? Ja, jeg, med mål og det, jeg sannelig ikke sikker, det 13-1400 kilo tørrstoff, det det? Jeg har ikke tal på det nå I senere tid, vi tok noen målinger når vi tok heilsæd, og da hadde vi jo 1200 kilo pluss gras I gjenveksten etterpå, var det det? I gjenleggsåret, og så tenker du jo egentlig en enda større grasavling året etterpå, når det nye kjente. Men det egoen, jeg kan ikke rekne mer om det på de senere årene. Jeg ser de dyrene vi har med å ha mat, og så det det som Og vi tenker jo fire slotter, så vi gir lite kraft. Og på kyene så ligger vi på 2-3 kilo med mjøl per 100 liter. Noe må jo være rett opp I det. Hvilke høstedator det dere sikter dere inn imot når dere skal rekke fire slotter? Ja, det aldri legger I silo I juni. Det jo det eneste målet. Men nå, jeg så det, av og til så det felt nimme at vi anninger til å ta andre slotten helt til slutten av juni. Men utgangspunktet så prøver en å slå så nimme juni I hver ende, da har du et veldig godt utgangspunkt. Og så må en ikke være for sene med tre- og fjerde slotten, da blir det bare grabs når du utover hausen. Det er ikke forhold på jæren det ligger I silo når vi kommer midtveis I oktober og ut, og da er det fare for å dra sorpa opp I silo og elendig ut, ja. Mm. Men både det å slå fire ganger I sesongen og fornye gjenga så mye, eller så ofte, det jo litt kostnader knyttet til det. Ja, men da sparer en også mye kraftfôr. Det med gjenlegget på når vi har det kort nå, har det oppe, det vi ser, det at vi ikke, vi har sluttet, vi har plog, vi bruker den litt der så det opptak, der så det mye steiten, for å få ned trykket, det mest sagt. Vi snur litt med plog for å kjøre steinhenter, men det meste kjører med en carrier. Vi brekker om hausen, og så kjører vi en carrier. To strøk med den, og så sår vi med en rapid. Og da jobbet, altså energiforbruket vanvittig lågt med å gjøre brakka med rondup, og så skålhorv og en skålemaskin til sår. Og så det ikke Altså du hanterer veldig lite I forhold til, altså vi trenger mindre tid nå på de 250-60-70 målene med kotten enn vi gjorde på 50 mål I gamle da. Altså det er enkelt. Jeg har hatt noen diskusjoner med noen økologer litt forskjellig, og energiforbruket som vi sparer med å bruke med å bruke rondøppen her, det helt oversikt, føler jeg, i denne her økodebatten. Altså, om det rett å bruke rondøppen om hausten og la det ligge daut, det mer, det grunn der spørsmålet, men det med å bruke kemikaliene for å redusere maskinkostene, eller maskinbruken, energibruken I, fossil energi for å drive ugrasharving. Nja, jeg vet ikke om det helt rett det heller. Så det vår strategi. Vi har veldig lite ugrastrykk også med å kjøre dette opplegget med nye kjelver hele veien. Sterke kjelver så heller ugrasen ned. Vi sprøyter aldri kjelvene. Det brakking på hausten, og så har vi ugrassprøyting I åkeren om våren. Og det det som gjør det. Og har ikke ugrastrykk I kjelvene. Ikke hesteplommer. Så har dere gjennom veldig mange år leid inn snitting, forklar hvorfor. Ja, det jo så dyrt at det jo ikke vits I å ha det selv. Altså, det jo noen dyre maskiner, men da får jeg den nyeste, den mest up-to-date hele veien. Ja, nå I dag så du, nå var det noe trøbbel med syreutstyr når vi skulle starte I dag. Og da kan vi stå med hendene I lommene og vente, da får han vela det, det hans problem. Sletter jeg det. Så det både det at det dyrt utstyr som må ha mye time, og det krever en kompetanse å bruke det, og
jeg ser jo det at hvis vi skulle hatt det selv og hatt det i orden selv, så tror jeg rettidsfaktoren til favør av maskinstasjonen helt klart i forhold til at vi skal gjøre alt det selv. Så vi har det enkle utstyr som vi klarer å forstå, det heller vi som er selv med hengere og trekker som skal dra de hengerne. Og så leier vi det kompliserte utstyret. Det en, i hvert fall en strategi som vi mener fungerer. Nå har dere jo snittet gras i 25 år med både slept og selvgående snittere. Hvilke fordeler ser du ved finsnittet av grovfôr? Det er jo effektiviteten selvsagt, men du har tilført den energien allerede når du legger det i siloen i plassen for at du skal tilføre den energien når du skal kjøre det i full forblander. Altså jeg tror du må inn og kappe dette opp en eller annen gang i det systemet uansett. Ellers så kjører du det inn hele rundt ballen, så står de og river i det og dreier fôr inn. Altså der må brukes en viss mengde energi for å kutte det opp. Jeg synes det er enormt praktisk å gjøre det med en gang. Får vi fôret hjem i siloen, det ligger klar her hjemme. Vi har en stasjonærblander inne, kjører traktoren ut i siloen, tar klyper med og inn og rett i blanderen. Og trenger ikke hantere fôr og noen ting etter den dagen vi har lagt i siloen. Før vi skal bruke det. Og du får jo åpenbart kyra til å spise mye grovfôr. Ja, når de kvitterer med melk i forhold til at de ikke må ha så mye mjøl, så er det jo et eller annet som stemmer igjen. Ja, tenker jeg. Det hører jo med en kraftfôrkrevende produksjon på en gård på Gjære nå. Ja, det er jo en del av produksjonsgrunnlaget, sier vi. Det er jo at du har rett til å ha en fotlig konsentrasjon, som er hønene, og trives veldig godt med det. Frittgående hønene, 25.000. Og mye av produktene, både deres egne og noen andres, selger dere i et gårdsutsalg? Ja, det måtte man oppføre. Det er jo så i tida. Det er kone også som holder på med det, og det er kjempehjelt at vi kan være med hjemme og få det til. Det er gildt å kunne selge produktene sine til den som skal ha det, og på en måte stå litt for den kvaliteten en lager, tenker vi, ja. Hvor lenge har utsalget vært, og hva er bakgrunnen for det? Det er et par år siden vi begynte med det. Bakgrunnen for det var at vi fant ut at vi skulle begynne å selge egg i egne forpakninger. Vi fikk til en avtale med Coop, der vi selger våre egg i Coop-butikkene i Rogaland. Sør-Rogaland, og så i den forbindelse så etablerte vi et AS som skulle selge disse eggene. Og da skrev Jærbladet at nå hadde Line Gard startet AS, og da skulle de begynne med gard som selv. Det visste ikke vi noe om, for det var disse eggene vi skulle selge i Coop-butikkene, men så var jo de er sånn som leser disse herrene hva som skjer. Og så lager de oppslag på det, og da hadde de bestemt for det at vi skulle drive med varehandel, mat, et eller annet sånt. Og så fikk vi, så sto det i Jærbladet, og så fikk vi vanvittig mye tilbakemeldinger på det. Det blir gildt når vi skal komme og handle i gassutsalg. Så da var det på en måte en markedsundersøkelse der det var faktisk et behov for dette. Så det var det som startet den feilsaken i Jærbladet. Så det er ja. Så må man bare hive seg rundt og utnytte mulighetene, ikke sant? Det er jo ikke bare korte avstander mellom gårdene her på Gjæren, men det bor jo mye folk, og hvordan er det å drive så sentrumsnært jordbruk? Ja, det går egentlig helt greit. Jeg føler ikke noe. Vi har vært tidlige med gjødselværfelling og sånne ting, og når vi begynte med det, så fikk vi veldig gode tilbakemeldinger ifra de som på en måte ikke drive med landbruk, at det var bedre både med lukt og med og lukt er jo som kjent næringsstoff på avveie, så men det var da vi begynte med tilskudd på de nedfellene, det var vel det snart jeg kan også si det. Så det har vi brukt lenge, og ellers er det jo det til samarbeide med folk. Vi har lagt rette for turstier ved eiendommen. Du
du prøver jo å ta hensyn, men jeg føler nok at vi her ute på Flatejæren, nå det, vi 2,5-3 kilometer på Brøyne, det er ikke den negative holdningen på Brøyne sånn, som du gjerne får lenger inn i byen. Jeg hører der sender jo politiet på det hvis de er ute og snitter om kveldene eller noe. Det skjer ikke her. Men vi tager hensyn. Vi prøver jo selvsagt å ikke kjøre lort når det konfirmasjon og ikke snitte på søndags førmiddag akkurat. Hvis vi, det kan være greit å tenke etter det noen andre sider. Hvor er det du slår, og hva er det du sikter imot i tørrstoffprosent ved høsting? Ja, vi slår riktig middager som regel for å få mest mulig sukker. Mye utstyr fort. Og så hiver vi ut egg, torker lett 2 dager. Men nå hadde jeg egentlig håpet det skulle være torrere. Dette er vel sånn som folk mener er perfekt. Nå tipper jeg at dette er 13-15%. Jeg kunne godt tenkt meg 40-45 nå. For det vi legger flere lag, da er det laget som ligger nederst, det kan være mest så stort som du bare vil, for du får et lag til oppå. Får du da et lag på toppen, så der er 24% tørrstoff, for det du ikke. Vi klarer ikke alltid å torke det så mye som vi vil begjæren, det er en kjensel. Men da har du en pute som samler opp det, likevel så er jeg tykker uansett tort fôr er lettere å fôre med å gjennom hele systemet etterpå og lukte bedre i fjos og alt er gillere med tort fôr. Så det er, men det er klart, vet du du skal legge det siste laget på toppen, så er vi mer forsiktige. For da er det vanskeligere å få det pakket godt nok ut sidene i siloen. Men første laget, så tort så er. Og bruk av ensileringsmiddel, ja eller nei? Ja, men det er gjerne faktisk så gammel at jeg må bare ha det sånn som jeg har gjort med. Nå bruker jeg Kofasil. Det jeg har vært loftet når han som snittet, det er at man skal få lov å gå tilbake til Grassart, som jeg likte best. Grassart pluss, det var, så er det om det er vist eller gale, men av og til så man føler litt. Og det, jeg kjenner at det er god forsikring, og det Hva var i sin tid din inspirasjon til å velge å bli gårdbruker? Det har aldri vært et tema med noe annet. Det var det eneste. Så jeg er heldig, jeg var odelsgutt. Far var nummer 8, var odelsgutt, for han hadde 7 søstre først. Så det, da var jo han selvsagt først. Jeg kunne aldri forstå det der når vi var unge, og de andre ville heller spille fotball når vi kunne legge med traktor. Jeg fattet ikke. Sandkassen. Jeg husker når vi gikk på barneskolen og måtte så på huk i sandkassen, for det var flaut å ha sand på knene, men vi lekte jo i sandkassen fortsatt. Så det er nok, noen av oss er nok så heldige at det er fordi at det er det vi liker å holde på med. Og så har du og kona noen unger, og det er interesse for jordbruk der også? Ja, det er en av de som vil overta og ta utdanning i landbruk. Og de andre også er med, og alle har traktorlappen og er med og kjører og trives med å være med og hjelpe, i alle fall om de ikke vil overta de andre. Så det er ikke slåssing. Så ja. Er det inspirerende å se? Ja, det er det jo heldigvis, men på den andre siden så er det jo sånn du tenker jo med deres strammere tider, er det lurt å la de gjøre dette her, sånne ting, men det er absolutt inspirerende når de vil, og jeg tror det er en helt klar forutsetning for å være på. Det er ikke nok at du var den der som hadde odel. Det tror jeg er kvinnsporet til det. Det er viktig med konsesjonsloven og priser og den siden, men akkurat odelsloven, det tror jeg folk må ikke heller på å føle det som et press at jeg skal overta gården. Det tror jeg er feil. Og det, du har ikke
du må, det såpass profesjonalisert at du nødt for å like dette for alle kommer. Hvordan ser gårdskiftet deres ut om 10 år? Da jeg i hvert fall litt ifra meg. Vi skal gi ifra oss om 8 år i avtalen. Jeg trodde at når meg og Pono var enige om at det var om 10 år, så skulle det være det hvert år. At det var om 10 år, men så har hun funnet ut at hun skrev opp det årstallet, så nå er vi kommet til etter 8 år igjen. Så. Men da er det nok på 10 å slippe han til neste år. Ja. Og hva finner du på da? Nei, jeg vet ikke. Det er noe med å gi beskjed om det er noe. Jeg finner på noe, tror ikke det. Flott, lykke til! Takk for det. Slag med grilling under slotten. Ja, alltid grille under slotten. Det viktig. Egne burgere. Det viktig.